Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin nabolseri. Ja, noen tok rett type intro i dag og tenkte det var greit det. Bråker her. Kjemme natt i dag også. Kjør til hekken min. Hallo. Du har skiftet kjeledress, du da? Ja. Da drar mikrofonen din nemmer det. Nei, åja, oh, ja, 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 ja. Sånn, ja. Sånn, morgen. Morgen. Hørtes ut som du sto på andre siden at du elva og pratet til meg. Nei, hva mener du? Hello! Tenk om det hadde vært sånn lyd på farming som det på fastmofobia, da hadde det vært så genialt. Skulle jeg stått her borte og bare... Tor, du må komme hit! Hello! Det, gjerne oss. Det har vært gravmaskinen på plass. Skal begynne å bygge griseplass. Skal du være med å se? Oi, så bra. Ja, det vil jeg. Skal man kjøre bilen din eller min? Vi tar din nå for en gang siden. Ok. Renault eller Land Rover? Land Rover tror jeg er best oppi der. Jeg har ikke fikset problemet som har plaget deg med den nå, men det... Hå? Ordner seg vel. Men... Jeg kjører ut først, ja. Jeg har fått høne. Du har fått høne nå? Ja. Nærmest sagt 120 høner og en hane. Tenk å komme til meg og si det. Så han skal være busy. Det? Ja. Gjør noe hans. På med lys. Hopp inn! La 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 la. Hva? Han. Ha døra! La meg ta døra først. Fy flate til sopp. Hør da. Sånn. Jeg ser deg ikke! Ja. Ser du meg ikke? Nei. Kevin, har du... Hvorfor ligger jeg så ved setet? Fordi at du er slik seteligger. Å ja, den bilen her, det ja. Ja, jeg sa det. Men jeg har så du kan sitte på i Renaulten min også, jeg vet du. Ja. Der ja, det er jo for en grunn. Men vi kjører... Oi! Hva drev med her, da? Nei, jeg vet ikke. Jeg bygger med grunnstøpingen, kanskje. Vi går og se, da. Nei, skulle ha opp døra til deg, da, din fjert. Hahaha, gjør det selv, jeg vet du. Hva drev med her? Det der, ja. Han har gravd etter gull. Ja, det kan du si. Hvis den har funnet gull, da er det mitt. Nei, ikke noe lenger, tydeligvis. Han er snål, da. Så jeg sa jo til henne at han skulle bygge veg oppover her, da. Ja, det gjorde han ikke. For han skal jo bygge veg til oppått her. Ja, og her oppe vi skal ha grisen. Hihihi! Fy flate! Åh, Kevin vet ikke om jeg har glemt. Nei. Vi har ikke vært her med traktor og stubbfres, tror jeg. Nei, ja, er vi fjerne alle buskeveksten her? Herregud, vi buskevesker. Da har vi et oppdrag vi kan ta når det downtid. Kan vi... ta og reise opp med stubbfres. Jep. Ja, men det var innenfor. Ja, men det er bra. Tenk på å være frekk og komme og skal grave, så tenk en gravmaskinen min. Ja, det gjorde den. Han er frekking. Skal du ha tura for det? Det er bra. Hopp inn, din gamle mann. Du er gammel. Du har tatt Kevin! Tok feil side da. Vent da. Hopp inn! Sånn. Kevin! Hva skjer, Ville? Du venter ikke med å hoppe inn, sånn. Er du på plass? Der er du på plass. Det er jeg, vet du. Skal man reise til deg, da? Ja. Kan bilen din stå hos meg i dag, da? Vi må jo ordne høne, så. Hør på... Hva gjør du bak der, da? Hør over steinen, du har jo Land Rover. Nei! Å, nei. Jeg skal ikke velte, skal ikke velte slik som du. For du er gæren du, vet du. Nei. Skal vi ned her. Vent, jeg falt ut! Nei, men i alle land og rike! Sånn. Hvordan klarte du dette ut av bilen min? Jeg vet ikke. Fy flate. Hadde jeg da hatt en gammel bil ut av døra, så hadde jeg skjønt det. Det er feil vei. Nei, jeg skal ikke kjøre den bratte bakken din. Jo, det er moro.
Jeg skal kjøre gjennom her. Åh. Ser du det? Jeg har Kevin fart i dag. Jeg ser det. Åh, jasse. Jo, så må vi mate og styre i dag også, ser jeg. Åh, ja. Hvem er viktigast? Høna, for jeg har null mat. Ok. Det er greit. Tenk å ha så bråkete bil! Vlalalalalala! Hele tiden. Det er kult. Nei, irriterende, altså. Men, ja, hopp her. Du skjønner ikke hvorfor du hører det mer enn meg. Nei, det er jo ikke helt. Det er fordi at du er rar. Nei, det er fordi jeg har veldig god hørsel. Nei! Mø som kjører bilen og ser på, men hører det bare når jeg slipper gassen, ja. Ja, jeg hører det hvert sekund, jeg. Gjør jeg? Jep. Sånn er det, vet du, online, typisk. Men, jeg skal fjerne den dumpen til. Ja. Sånn. Kan jeg parke det her ut at du... Nei, nå la jeg lyden sånn sakte rolig, sånn dølølølølø, dølølølølø. Sånn. Kan jeg stå her ut at du kjører meg? Ja, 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 ja. Fine bilen min, ass. Åh, bråker du da, høne? Ja, jeg har 120 stykken, så. Åh, herregud. Hvor skal du ha så mange til? Jeg har mega hønebusiness, så du skal selge masse egg. Du skal det, ja. Du skal få egg, du også. Det er bra. Du vet, nå har han drevet på noe og tatt frem sekk, slik at ikke vi skal se om velta. Jeg må nok ha mer sekker, da, ser du sånn. Hvis du har kjøpt dette fullt, så må du ha en... Jeg mener huks at det var 5 eller 6 sekker. Ja, da må jeg kjøpe mer senere, da. Ja, ja, da har jeg jo mat i lenge. Hello, chickens! Hva kan du gjøre i sikringskåpet ditt her, da? Ingenting, heldigvis. Flate! Synes jeg... Her kommer han der og der. Nå velter du! Au! Huet mitt, Kevin! Flette! Forbaska, det er nisse. Sånn, ja. Vri bjerdinga inn til deg, hønen. Du må rygge, sånn. Du er gæren. Nei. Slik som du sitter inne av marsjene dine, så ser det ut som du sitter og bles frøstrøyk, og så rekker sånn til. Ja. Der, ja. Nå skal du ta den der på 11/12-sekken. Det skal jeg, vet du. Når man skal kjøre den stubbefresen, så tror jeg jaggen man skal komme opp til det med, og så fjerne litt og legge på noe grus her. Ja, det kan du kanskje gjøre. Du, se der, ja! Sånn! Nei, igjen! Fikking! Du er kløne, vent, da skal jeg prøve å dytte rump. Aha. Nå sitter du i ro. Ja, ta på blinkeren din. Ja da, dytt meg ned fjellet, det var lurt. Nei, men jeg prøver jo å snu det da. Ja, i sekken min. Du må opp. Nei, du må... Åh, nei, lord. Er du dum? Neida, slapp av du nå. Gjerne, ass. Ikke vri deg på lakken min. La meg prøve å kjøre nå, da. Panseret mitt! Ikke ha opp sekken. Ta sekken ned over nå. Nei! Ikke bry deg den veien, for nå velter du at! Kevin, din gamle sokk! Sånn, ja! Takk skal du ha! Der, ja! Sekken! Hva skjedde med sekken? Nei! Ikke tør! Kevin! Hva? Din... Åh! Noen ganger så er du veldig gæren! Gæren? Ta baten din, fordømte høne. Kjør litt lenger frem. Sånn, ja! Slepp den litt ned. Fy faen, altså. Kevin, du er med en fin eid. Lang stråle, vet du. Neimen! Lytt og tull. Er det fullt? Nei, nei. Bang. Sånn, ja! Gjerning! Og så synes du ser ski. Nå skal man følge med her nå. Du skal følge med så vanlig, ja. Tenk deg med det.
Sånn, ja, bomber på sekken og grei. Nei, nei, traf jeg noe, sier du det, jeg har den på, jo. Du har den for langt fram, du kommer til å bikke. Neida, bremsa jeg, vet du. Ertig gutt. På en vei? Ja, også for ei kjøring. Det, kjært det. Ja. Når du har hatt din enda, så vil jeg gi denne veta hvor mye du har. Ja, ja, ja. Jeg må flytte den her, så kommer det ikke egg. Sånn. Nå kan du ta ut av sekkeluftet, så kan du ha den med den ned. Så slipper du å drive med den digre Lamborghinien inn på lådaen. Ja, det kan jeg. Skal bare se hvor mye jeg har nå. Ja, litt under halv. Halvfull. Ok, ok. Ha mat i hvert fall 3 dager, da. Ja, kanskje. Ellers må jeg vel bestille Tors hengerservice, som kan komme med mat på meg. Oi, altså. Vil du ikke kjøre selv? Det er kjedelig. Skal gjøre for da jondyr ned. Ja, gjør det. Mens du kommer ned i bakken. Ja. Ikke vrak. Du, det er ikke jeg som... Nei, det er ikke du som kjører nå, altså. Det er jeg nå. Nettopp, det er du, ja. Så da er det ingenting som ryk. Hvordan er det med helm hos disse kuer inne? Vet ikke. Skal ned og se. Må se. Kan nok ha en litt helm i dag også. Kan det, ja. Ja. Jeg har tatt en titt, jeg vet du. Nå gruer jeg meg til å kjøre opp senere med denne her. Åh. Går jeg opp i 18D, da går den sikkert 3 opp. Bruk traktor og henger. Ja, jeg skal det. Har kjørt på jonderen din, du, da. Sier du. Kjørte på en dua på forrige video. Nei, nei. Jo, det er på video. Nei, nei. Det er det beste av alt. Du driver med det her åpent høl. Ja, jeg har gjort klart å kjøre inn med maten din, da. Men hvor i alle land er jeg skuffet, hadde jeg på å si, den der spydet mitt? Den står på Lamborghini din. Åh, ja, han gjør vel det. Der kommer du, ja. Okay. Men du er så rik da, vet du, at du kan kjøpe deg en slik kubota til du har fast opp på søna di. Nei, det er ikke verdt det. Du fikk jo gratis slik maskin du da, med tanke på da at du fant den av dere greia i går. Tenk på å få 600.000 for å finne en fisk. Ja. Gærning, altså. Nei, nei, nei. Åja, nå glemte jeg hype mjøl det, ja. Fy flate. Wow! Jenta. Der er du, ja. Gjerning. Kjørte veggen min, du da? Nei, jeg kjørte hjertet ditt. Der, ja. Det var den jonderen. Nei. Ja. Vi driver og snur. Ja, ja, så ja. Sånn. Da skal vi hente mjøl til han der Fislash. Men du sa at du mente at du så sånn der statue i går. Ja. Den må vi dra og se på i dag. Det kan vi gjøre. Kanskje vi finner ut igjen hver episode. Å, det hadde vært moro. Hipp. Mineralfor. Litt, ikke mye. Sånn. Åh, trafikk. Her vet du, kom med en bil. Pass på noe, gærning. Det er gærning. Fill it up, man. Rappen er av. Rap. Det er ikke rap. Jo, det er rap. Nei. Sånn, ja. Slipp meg løs. Hva er det du driver med for noe? Ta bunten min! Den har bunte... Nei, du bikk han på over, Kevin! Du har kjøpt dum buntepigg! Nei. Du har ikke kjøpt. Jo. Du rygget i veggen, du da! Ja, det er ikke min vegg. Du er så gæren. Skal vi se her, da. Oppi her. Sånn. Da, du kan bare kjøre rett inn i huset. Nei, kua. Til kona, hva du egentlig skulle si jeg skulle kjøre inn til? Grisen. Jeg synes du sa noe med huset. Men nå er det.
Det hadde vært perfekt om du hadde sagt kjør inn til husdyra nå, Thor. Ja. Det er tomme for mat. Nei. Det er ikke noen på gulvet her. Det er vel tomme for helm, heter det. Helm, nei. Det er vel innom med det. Ja. Man må ha en egen til da, sikkert du får sjekke når jeg er tom, nok om ikke det jeg har. Ja, det kommer opp nå. Jeg skal se når du er tom igjen. Og du har masse igjen, du da. Jeg har hatt... Ja, det blir nok fullt før du er ferdig, tror jeg. Jeg har hatt 2400 liter nå. Nesten fullt blir det da. 1000... Tom. Ja, det er en... Eller 1000 til, så er det fullt, så det holder. Åja, nei, men da kjører vi ut. Skal jeg ta porten igjen da? EI! Død! Her er helmen da, vet du! Der er helmen, Ulf. Har du satt den din? Der er helmen, ja. Skal jeg koble på helmsprederen da, og kjøre inn litt helmen nå, så er vi liksom in business. Gjør det. Tenk på å kjøpe seg så du traktor ikke bruker. Hahaha, det er gøy. Og bare vent, du skal snart få bruke den. Jeg skal det, ja. Ja, når jeg skal til med prosjekt rumballa mine. Åja... Du hadde parkert denne så skakt! Yeah! Har du hørt om spil? Nei. Nei, det... Når du er ferdig så kan du hoppe inn i bilen, så kan vi dra og se på den der collectiblen. Ja, men hvor var det jeg så den? Jeg husker det. Må se. Hopp i lastebilen, jeg har lyst til å kjøre denne turen, jeg ser hvordan det går. Ja, skal bare frese. Der ja, her er det mye. Vi ser da, det var nesten full den da. Det gikk hele bunten. Så bra. Ja. Bra. Bruker lastebil? Ja, er ikke det tøft da? Fy faen. Litt vet du høyt, vet du. Du er med en tenk på å kjøre sunt lastebilen sin. Hva mener du? Jeg har ikke gjort det. Du har hørt i taket, du også. Nei, ja da, nei. Det går ikke. Den togskinnet her er ikke god. Ja, nei. Sånn, ja! Shit! Det er viktig å få velta. Det var... Nei, nå kjennes det her tog! Ryggtå! Det har ikke noe med viktighet til det, har du med at du er gæren. Stakkars meg, ass. Tenk på å sitte på med Kevin i lastebil. Er det livsvalget mine har kommet til? Her var det en matvarebutikk da. Er det det? Ja, jeg så den rett bakover. Åja. Nå vet du, skal Thor få lov til å gå til henten? Nå er det din tur til å få peng. Hvor var det du så? Det var borte her, borte den lekeplassen. Jeg huksa ikke. Men jeg sa, jeg tror jeg så. Jeg sa ikke jeg så. Ja, ja. Tenk på å finne collectible i elva. Ja. Skal vi se inn i her, da. Skal vi kjøre lastebil ut på lekeplassen? Nei, skal jeg gå? Bup, sa lastebilen din. Det må være noe her, vet du. Det er jo lekeplass, da. Jeg tror flater og vann av grillen jeg så i. Åh. Er det her scenen, eller hva er det her for noe? Det er nok det. Ja, men du! Hæ? Bli med meg. Hvor er du? Her igjen. Fant du? Ja. Sau. Det var den, ja. Det var bra. Nei, gjort var det. Jeg fikk 503.000 kroner. Bra! Du kan kjøpe med noe dyrt hjemme nå. Det kan du. Skal jeg kjøpe mye taco og sette av huset til Kevin. Hæ! Tenk på det, folkens. Kevin et ikke taco, Anna. Nei, hysj, så kjedelig mat det er. Men å ete han av dere forferdelige... Forikorn, det skal han. Forikorn er kjempegodt, alle er enig med meg. Utenom deg da, for du er gæren. Nei. Det er kul, jeg. Forikorn er kjempegodt.
Ja, folkens, da har vi fått Der, ja. skulptur nummer to. To av mange. Ja. Som gidder å telle hvor mange da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 til. Da skal vi da i teorien kunne finne en for hver episode og ha mer drovers. Ja. Kult. Men hvis vi skal sette i stand på det med berg- og dalbanen og bygge en båt og sånn, så kommer vi til å bli han her en stund da. Ja. Vi tror det. Og da må vi kjøpe skogsutstyr, for da må vi ha høgstmaskin, og så må vi ha lastbærer. Ja. Og så må Kevin ha skikkelig tømmerhenger til lastebilen sin. Kjørte på det! Fy flate sånne biler, ass. Fytti katt, ass. Ja, så må vi hugge ut kjempe mye skog. Ja, også, det må vi ha. Er det vel at vi må pigge ut stein? Ja. Det er mye rart vi må gjøre, ass. Herregud. Og du er gæren fortsatt. Jeg? Jeg har ikke gjort noen ting. Kjøre i 90 du da, på trafikkert veg. Nei, det er rart liksom. Hvorfor går den av hytta di og gynger? Nei, det vet ikke jeg. Det er sånn den gjør det. Vi er båtsjuk inni her da. Det var den brua jeg pratet på. Jep. Sånn, ja. Kubota! Slapp av nå da. Jeg gleder meg til om jeg skal begynne å kjøre høgsmaskinen og høgge skog, altså. Det synes jeg er kjempekult. Ja, det gjør du. Det vet jeg. Fy flat. Gæren du da. Det er du som kjører lastebil, jeg vil ikke et sånn! Det er flat! På togskina igjen. Åh. Er det mulig? Tenk på, da er det mye arbeid med å gjøre her nede hos deg, ved fjøset ditt. Er det det? Ja, vi må jo leve med det. Det er sånn, ja. Der var den hytta. Vi må jo leve inn på sagbruket for å få plank. Åja. Du driver meg for noe, Kevin. Hopper i feil gir, sant? Herregud. Fy flat, ass. Men, når vi står nede her, så kan vi ta opp kartet. Og så kan vi da... Nei, ikke gjør det der, Kevin. Hva da? Det jorda hjemme hos meg er rett ved ferdigvokst. Du driver og hopper ut og inn i bilen min, jeg merker det. Nei, jeg satt meg igjen, jeg ventet på deg. Ja, jeg skal ha et lovedør av deg. Ah, bra. Skal vi se da, nå er høna har det bra, og kua har det bra. Hør på lyden da. Nei, den bråker. Brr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 
borte der i dag, det er noe helt annet. Ja, du har jo ikke dyr du, sånn. Nei, det var en dårlig idé å starte på vinteren. Det var nok det, ja. Så jeg angrer jo på. Da er det bare skauen da igjen. Det er det. Da kan du jo sette husen din, og så se på når vi kommer opp med, så kan vi gå inn. Og så kan vi sette husen din, så kan vi se litt på hvor slags skogsmaskinsutstyr vi kunne ha tenkt oss å kjøpt. Det er lurt. Fløtte! Du er gjerne, ass. Hørte du tuten min? Nei, jeg hørte bare brio, brio, brio. Hvorfor er rattet mitt løst i dag? Jeg skal inn her! Skal inn her, du, da. Rattet løst, jeg fulgte sitte på banen, du, da. Han er gjerne og har rødt. Nei, løst ratt. Å, glem det. Det var ikke, det var ikke rattet mitt som var løst. Da var det du som var løst, vel? Jeg har justert på rattet i dag, og så har jeg glemt å skru til. Du skal ha uks og ha et grinn av når du reiser i dag. Ja da, ja da. Jeg får bare ta ryggen inn, at Anna ikke skal ha parkere. Sånn. Tenk å rygge inn i stedet for å kjøre inn, da. Du vet ikke hvorfor? Nei. Fordi at jeg liker å kunne kjøre rett ut. Sånn. Som gjerning. Fordi at enkelte ganger når du kommer på besøk, så får jeg det travelt. Ha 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 ha, gjør det, jeg trekker bort. Ja. Men, du. Ja? Jeg finner ikke at Grieg. Nei, vet du hva? Det må vi nesten se etter, for det er litt ille egentlig. Hvorfor kan ikke jeg... Ikke spist maten heller. Nei, nei, jeg fylte den opp nå da, for å se om den kommer. Ja. Men hvor er den? Der, der kommer den. Hæ?
Der er han! Der, ja! Du, Grigeren, gå hjem! Han har vært borte lenge da, en hel episode, eller to. To? Stakkars. Få springer han vekk. Der, ja, bra. Nå kan du endelig komme deg igjen, din gærne pølse. Nå skal han komme opp hit. Springer han oppover? Ja, det gjør han. Nei, han springer nedover, han da. Han sprang ned på graset ditt. Nå kommer han oppover, nå kommer han oppover. Ja, nå sprang han ned igjen. Kom her, din fillebikkje! Han driver og søker. Nå sprang han ned igjen. Nei, vet du hva jeg gir opp også? Du får gå etter han, du. Kom her! Er det mulig? Nei, men i alle land! Sånn, nå fikk jeg stoppa han. Der, ja. Sånn, så kjem du her. Nei, han snakka for deg. Nei, men... Han sparer lenger ned. Hva han driver med dere her? Jeg vet ikke hva han ser etter. Er det noe spennende på her, da? Det er noe gras. Dra heim. Herregud. Gå heim, Matt! Du er gærne fillebikje! Nei, men kom nå her, da! Det er det dummeste jeg ser. Så går du heim, Matt. Hva kan du drive med nå? Der. Ikke si du er for tidlig. Ja, ja. Han er på tomtøy da, i det minste. Den der hunden, jeg tror han har vært... Den har hatt et problem, den. Ja, det tror jeg, jo. Ser du han går og glitcher? Ja. Jeg tror den hunden ikke klarer å komme seg opp av skråningen, det. Stakkar. Ja, jeg skal neste gang, så skal han få en bedre plassering til hundehuset sitt. Ja. Han kommer nok opp opp når han blir svølt inn, for han har etter maten sin. Jeg så det i går. Skal vi se. Oing, oing. Æsj, fæl bil på tomta mi. Sjette. Kevin! Ja? Gærning. Men hvis vi går på padden da, Kevin, så går vi på skogsmaskinsutstyr, eller skogsbruksutstyr. Så tenker jeg da, hva er det man har til høgsmaskiner? Det har kommet noe nytt da, med den der Volvo-pakka. Ja. Og da er det... Det er Komatsu, en med belter. Ja vel, er det det, ja. Den er jo kjempekul. Han veg 25 tonn. 228 hester. Den var kjempekul. Du får gå inn og se du også. Ja. En sånn en tror jeg vil bestille. Se, det har skogsutstyr. Han heter Komatsu, Komatsu 911-5X3M. 911-5X3M. Ja, den er 711. Mhm. Litt eldre. Ja, det var jo veldig tøff. For da slipper vi kjøpe noe som skal kjøre og kviste. Og ja. Så er det dette der, hvis du blar litt lenger bort i butikken, så kjenner du til en Felix lastbærer. En sånn en som timmeret legger seg oppå. Eller skal vi kjøre lastbærer med, som ting kan ligge bakpå? Nei, altså, jeg vet ikke. Er det her en jonder jeg ser her nå? Det var det ikke, det var en Kortsen... Hva står det? Kortsenreuter? For det var Volvo BM lastbærer, da. Ja, jeg har sett den. Det ser jo kjempekul ut. Den gamle folka. Åh, tenk om jeg kunne hatt Volvo BM høgstmaskin. Det hadde vært kult. Åh, tenk hvor laten er du, åh. Ja, men forhåpentligvis så skal vi hugge slik at du alltid kan kjøre flatt eller nedover i hvert fall. Ja. Hva er det her for noen maskiner? Raptor 300? Med vinsj? Åh ja, den har vi hatt lenge. Åh ja. Men jeg drar og tittet på den der PM-trekket. Den traktoren, skogstraktoren, har du sett den? Ligger rett borte ved den der Felix-maskinen. PM-track? Mhm. Ja, PM, ja. Ja, den har jeg sett, ja. Den så kjempekul ut.
Lyseblå. To vinsjer bakpå, da kan det hende at du, da kan du jo dra alt timmer du, da. To? Ja. Og så kan du vinsje med Land Roveren, da. Ja. Den har så kjempekul ut. Her har vi litt med å diskutere før vi handler, ass. Tror det, ja. Men i hvert fall, vi skal prøve å bruke mest mulig til skogsutstyr, da. Slik at de kan få se så mye til det den nye pakka kommer, for det er viktig. Jep. Ellers så får vi kjøpe inn... Kevin elsker å kjøre gravmaskin med klovfa. Hahaha, morsom. Hallo. Fytterøkker. Nei, Høgster Norei og du hadde stor høgst greier, ass. Og det kom bare slik gravmaskin greier. Du nekta å hugge, du, og så du kjørte bare rundt og fresa stubber, du, da. Ja, det er ikke det, ass. Nei, men jeg tror... Høgstmaskin, den er i hvert fall bestemt. Det blir den der 911. Og så tek med en BM. Og så vil de nok teste på det med den der Felixen og PM-tracken. Ja. Kanskje vi skal teste den der, sjekk den siste Volvoen, highliften da, med den kjempesvære tømmekloa. Ja, jeg vet sånn. Fy flate, det er sånn Kevin-kjøretøy. Det, ja, det er det. Ja, men vet ikke hva, da har vi blåst gjennom en fullverdig episode til i dag. Ja, ja, hvor fullverdig den er, det vet jeg da ikke, men vi har gjort en episode. Så nå er det bare å vente, og som jeg så på kartet, så er det nok som jeg kan begynne med... Kevin? Ja, hva skjer? Hva du har drevet med nå? Hva da? Bli med meg! Ja, jeg blir med. Forbaska gjør det. Hva nå? Bare bli med meg. Nei, men i alle land er ikke festet med fast i alt det fint. Så går det noe svær. Det? Ja. Jeg lurer på hva du har drevet med nå. Jeg har ikke gjort noen ting. Hvor er du hen? Jeg er rett framfor deg. Der forsvant du da. Ja, du springer sikkert inn i meg. Nei. Åh, jeg er sliten og så langt å springe. Hva er det du driver med, Per? Jo, det skal vi finne ut, Thor. Her er det noe muffins. Ser ingen det, jeg. Det er noe her som tilhører det. Nei. Jo. Det er løgn. Hvor er den, den? Ja, ser du det? Den skal være her og stå. Ja, det er ikke noe her. Det er en sekk. Næsj. Alle mine fire sekker er oppe hos meg, jeg har brukt opp. Hva er det som har skjedd her? Er dette en map-bug? Jeg vet ikke jeg, vel. Hvis du kan se her, folkens, der er jo en Kevin står nå, så er det en vetesekk. Ja. Vete, ja, vet du. Hva som skjer? Hva skjer? Jeg kan tilbakestille ned da. Hva er det han da? Han blir jo bare der. Jeg kan ikke se det i hvert fall. Nei, jeg ser den ikke i land, det er problemet. Men han er jo her, han er under mappet sikkert. Hvor er du? I elva. Jeg ser deg ikke. Jeg er her, rett på siden din. Der er du, ja. Jeg drar på badet, ja. Åh. Du er etter en collectible rett frem på her. Nei, det var det ikke. Ja, ja. Kevin! Ja? Må du slutte å drive med tull? Hva da? Du tuller. Hva da? Du springer jo ikke så fort i virkeligheten. Jo, det er det jeg gjør, vet du. Det gjør du ikke, det kan jeg skrive under på at han der ikke gjør, for jeg har sett han der en slags måte å sprønge. Du springer som en mus. Neida. Jo. Hvor er heima til henne? Jeg er på gravmaskinsiden. Kevin, du surer meg bort. Ja, særlig. Jeg følte etter det i dag. Jeg så på den av dere der. Så det ble en svart strek. Vent på meg nå. Hello. Fy flate. Du gjør mye rart, ass. Sånn, skal jeg middag her på tide da? Ja, hva skal vi lage i dag da? Taco? Nei, ikke taco. Får i kort.
Au! Fårikål blir det ikke. Jo, kom igjen da. Det blir nok noe annet. Jeg skal finne på noe lurt. Du skal få referat neste gang. Og da skal du ikke få høre om en Kevin overlevde maten. Ja, det er ikke sikkert. Det? Frekk? Ja. Nei. Kokomus. Nei, det er hun. Si ha det, Kevin. Ja, ha det. Yes, yes. Frem til neste gang. Si takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra.